Endelig! Endelig er Paradise tilbake. Se hvor glad jeg er. Eller det vil si, Paradise er ikke tilbake, fordi Paradise har aldri vært før. Du kjente det kanskje som Paradise Hotel. Vel, nå heter det bare Paradise. Kun Paradise. Så i dag skal jeg rett og slett se på første episode av dette nye konseptet, og se om dette er reality-tv som holder mål. Men før vi starter, så tror jeg Gakke har noe på hjertet. Hva var det du ville si, Gakke? Hva var det? Ta og abonner, eller så kommer jeg hjem til deg og tisse i senga di. Alright, dere hørte han. Takk for det, Gakke. Veldig hyggelig. Og du kan også ta oss og bli medlem på kanalen, for da får du tilgang til eksklusive videoer som ingen andre får se. Ok, nok reklame. La oss se på Paradise. Paradise åpner endelig dørene. Nice. Denne gangen er alt annerledes. What? Første ting som er annerledes, de har byttet ut Triana Iglesias med Tix. Liker vi det, eller liker vi det ikke? Kommenter under, jeg er litt usikker. Akkurat nå er 5 spente deltakere på vei, og de aner ikke noe om hva som venter. Det er så rart at det står Andreas. Hvorfor står det Andreas? Han er liksom ikke der som artisten Tix, men samtidig... Hvis noen spør deg om hvem som er programleder for Paradise, så vet jeg ikke om så mange som svarer, jo, det er Andreas. Men i år er det ikke bare resorten som er ny. Også spillereglene er helt nye. Wow. I år kan nemlig deltakerne velge fritt hvem de vil danne partnerskapet. Ok. Helt uavhengig av kjønn. Wow. Fantes det regler før? Altså, jeg har sett på mye av det her, mye av det her innholdet her. Og jeg har aldri satt med et inntrykk av at det fantes regler. Er det bare jeg som ikke har fulgt med i teamen? Hver uke her på Paradise vil også avsluttes med en partnerseremoni med 5 sitteplasser som er åpne for alle deltakerne. Ok, jeg er med. I løpet av uken vil deltakerne kunne kjempe seg til sitteplassene gjennom ulike valg og konkurranser. Ok. De 5 som kaprer hver sin sitteplass vil alle være trygge under partnerseremonien. Ja vel. Og deltakeren som står igjen uten en partner på slutten av seremonien må pakke kofferten sin og sjekke ut av Paradise. Wow, ok, vent. Dette er storleken bare for voksne. Tror jeg. Kanskje. Her kommer gjengen. Eller er det noen tilfeldige folk? Neida. Det er gjengen. Ok. Nå er jeg spent da. Man har tenkt på det her kjempelenge, liksom. Nå er det bare shingelang, shingeling, ding, ding, rett inn på perra, ass. Jeg gleder meg. Shingelang, shingeling, ding, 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 inn på perra. Den tror han hadde trent på en stund. Jeg er jo ikke akkurat den typiske Paradise-deltakeren. Jeg har ikke lagt noen plan i deltaken. Hva er den typiske Paradise-deltaken? Fordi dette programmet har aldri eksistert før. Det finnes ingen typisk Paradise-deltaker, Ronja. Paradise-spillet. Jeg er jævlig god i Ludo. Paradise. Det er jo samme greie, eller ikke det? Paradise er litt som Ludo, bare litt mer som storleken, på en måte. Blander de to. Det er Paradise. Oh my god! Nice. Wow. Det er random gang. Vet du hva? Det her er sånn... Det her er veldig lite Paradise Hotel, litt mer sånn folkehøyskole. Bortsett fra det er kanskje ikke helt den samme reaksjonen når du møter på folkehøyskoleinternatet for første gang. Oh my god! Det er treningsstudio! Jeg skal ikke bruke den. I det du kommer inn porten. My man så havet en gang og var sånn, her kan du se valer! Er det sant? Er det fakta? Jeg studerer teknologi i Trondheim. Ok, hot. Det er fordi at jeg vil redde verden. Nice. Folkens, dette er en milepæl. Altså, vi snakker 6 i første episode. Bare se på det her. 2 knott. Sånn, altså, de sparer ikke på kruttet, for å si det sånn. Verden sliter litt nå. Enkelt og greit. Det er mye som ikke er bra. Hva tenker du liksom om store klimaspørsmål og sånn? Å, oh, nei. Det var jeg ikke forberedt på, men vi har en klimaproblem. Ja. Yes, men det har vi. Du må ikke spørre oppfølgingsspørsmål, ok? Han sa han var opptatt av klimaet, og han sa at han ville redde verden. Ikke stille oppfølgingsspørsmål! Ikke spør om hvordan det skal gjøres. Han skal bare gjøre det. Det er et problem der ute. Verden er dårlig. Jeg heter Kristoffer Sacco. Og jeg er 27 år, kommer opprinnelig fra Oslo, Ammerud. Jeg prøver mitt aller beste å ikke lage en sakkosekk-relatert spøk. Altså, tipset jeg har fått fra kjæresten min, det er rett og slett... Åh, tupi, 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 t
Er vi sikker på at det der er kjæresten hans, sånn at det ikke er mora? Jeg prøver på ingen måte å være frekk her, men jeg tar det for det jeg ser. Og det ser ut som hun er kanskje 50 pluss. Og det er litt dårlig gjort av de som klipper det og putter liksom... At han... få det til å høres ut som han snakker med kjæresten sin. Jeg tror det er mora hans. Dette så ut som en monokat. Dette her er en sukkulent. Audiokat med litt sånne ruller, fordi det er så fucking varmt, så den trenger overflate. Vet, er han sånn blomster? Her er en blomster? Form for monokotplant. Skal jeg snakke om guttene da? Vet du hva? Det er sånne her ting jeg liker. Sånn veldig rar fyr som bare går rundt og snakker til planta, egentlig. Det er, jeg føler det er litt sånn jeg hadde vært hvis jeg skulle være med på dette programmet, helt ærlig. Kanskje ikke med planta, men noen sånne andre ting. Det er et friskt pust i hvert fall. Om det betyr at ingen er interessert i dem, det... betyr det helt sikkert, men det bryr ikke jeg meg om. Oi, hva skjer nå? Min best... Å nei! Det her er folkehøyskole! Det her er faktisk folkehøyskole! Å nei! Det er sånn der... Si tre ting om deg selv. Etterpå skal dere lage en rap sammen som handler om skolens kjerneverdier. Det er sånn der... Hva er dette for noe? Dere visste det. Står det fem rammer som representerer de resterende fem gjestene. Å, wow, det er flere. Nice. Det er denne som løper greia. Jeg gjør meg klar. Dere skal nå velge hver deres ramme. Ok, igjen da. Jeg løp. Du skal velge en person å bli partner med, uten å egentlig vite noe om den personen fra før. Det er nok en gang litt som folkehøyskole. Du blir plassert på et rom sammen med noen som du ikke kjenner, som noen bare har tatt en avgjørelse om at disse egenskapene passer sammen, og så dere må bo sammen et år. Fun fact, jeg har sovet på toppen av en aktiv vulkan. Det er mye som en selvfølge når det er 98% av jordens befolkning som ikke vil gjort det. Brenner for skjeve rettigheter. Jeg vil veldig gjerne ha denne. Wow, du har lest én. Jeg må lese brevet, så... Ikke spruta. Nei, ikke spruta, nei. Du spruta, eller? Jeg har aldri fått mitt liv. Ok. Jeg grabbet den jeg ville ha, og bare... Du gikk jo dit uten å sjekke de andre. Eller? That's mine. Eller? Sånn, nice. Vær så snill. Det er liksom akkurat det jeg... Du har sovet på toppen av en aktiv vulkan. Nei, ikke den. Ja. Jeg bare crusher så sykt på folk som har sovet på en aktiv vulkan. Det er liksom, det... Nei, det er sånn kick der. Jeg drømmer om å drukne i magma med min utkårede. Ok, videre. Jeg valgte den turkis ramma der fordi det sto nice. Den personen kunne slite med overtenking. Jeg fikk med en gang bare en sånn, herregud, dette er en sånn person som jeg liksom kan, som hjelper litt kanskje å ja. Være en god nice. Partner for. Så du skal være støttekontakten til partneren din. Det er bra. Det er, lykke til med det. 12 uker med dette. Wow, lykke til. LGBTQ-rettigheter. Nice. Han bare er litt ufølsom. Tenk hvis jeg er en skikkelig bitch. Det er bare kjipe folk som står for LGBTQ sine rettigheter. Og ikke LGBTQ+. Am I right? Hvorfor knirker det sånn? Naboen må jo tro at jeg holdt på med noe helt andre greier. Men ja, videre. Her kommer de. Og de har... skrevet en rap med skolens kjerneverdier. Her kommer de. Nå skal de fremføre den. Akkurat som på folkehøyskolen. Altså, det er helt sykt at det er Andrea som er programleder på Paradise. Nei. Hæ? Det var så uforventet at jeg bare... Nei. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle reagere engang. Du hadde ikke sagt det. Det er helt sykt at Andrea skal være programleder på Paradise. Liksom, hvis det hadde vært kongen som var programleder, hadde han sagt at det er helt sykt at det er Harald som er programleder. Ingenting om at han er konge eller noen ting, liksom. Det er bare, nei, han er bare Harald. Her kommer... Oi, hella. Heisan. Der var den. Wow, kul stil. Din første Paradise-partner er Jo Petter. Grattis. Nice. Her er romkameraten din. Husk å vaske doen. Sterk, stå på vilje. Vilje nå, så får du til. Ok, utålmodig og brenn for musikk. Veldig, veldig spent på hvem den personen er. Det må være... Åge Sten Nilsen, frontfigur i Wigwam. Nei, det er en annen fyr. Nice. Klappe. Hei. Hei. Velkommen, Markus. Takk, Andreas. Hvorfor? Hvordan har du det? Ja. Veldig bra. Din nye partner, det er Kristoffer. All right. Hallo, hallo. Hei, Kristoffer. Hei, sånn. Hette han ikke Sakko, ja. Så koselig. Ja.
Jo, det er første samme kjønn på Paradise, er det ikke? Vi er første nå. Ah, ja, nice, nice. Hæ, ikke... Hva med de andre? Hæ? Der står det. Åja! Ja. Ukommelsen min, altså. Åja! Du var gutt, ja. Ok. My bad. Jeg trodde vi var... Yes. Nei, videre. Hvem er neste? Kanskje det her er jente som er skikkelig glad i heavy metal, liksom. Ja. Kult, det. Tøft. Og... Wow! Det var... En jente som likte metall. Det skulle man ikke tro, eller hva? Hei, Jeanette. Jeanette. Hei. Din partner er... Ronja. Hallo! Hei! Wow, de matcher kjempebra. Hei, hei! Ronja, Jeanette, hyggelig. Jeg synes det ser som en match, ja. Det, sorry, alle disse sammenligningene for dere som ikke har gått på folkehøyskole, men dette er folkehøyskole. Altså sånn, du ser aldri at de der to er venner på ungdomsskolen. Og så plutselig blir de satt på samme rom på folkehøyskole, og så whoops, de er beste venner. Han ser ut som han bryr seg om en sin psykisk helse. Hallo, han. Hallo. Hei, hei. Hallo, han. Hva var det? Hva betydde det? Hæ? Alle sammen, dette er Martin. Martin. Velkommen. Takk for det. Hvordan kjenner dere hverandre? Det var vel felles bekjente. Ja. Ja. Noe mer enn det? Det er alt jeg får. Hva mer vil du ha med meg? Veldig mye felles venner. Vi har festet litt sammen i Bergen. Det er alt? Ja. Det er alt? Alright. That's it! Det, hvordan kjenner dere hverandre? Vi har felles venner, og vi har vært på fest i Bergen. Er det frilek resten av dagen, da? Nice. Jeg tror det er frilek. Det er frilek. Fantastisk lounge, baren, nydelig. Folkene, prima. Kan det bli bedre? Nei. Martin er en sånn first prize versjon av han der Mario Riera, som er med på sånn alt. De bare måtte ha en som var han, men som ikke helt var han, som ikke faktisk var han. Det har vært veldig mye fiksa kropp i ja. Sosiale medier og på reality. Ok, og hun har ikke fiksa? Jeg håper absolutt at jeg kan bidra til at kanskje spesielt unge ser noe helt naturlig på TV-skjermen. Sterkt budskap. Jeg føler på det at nesa mi ser sånn ut. Men jeg må jo ha det, så det går faktisk helt fint. What? Dette er fint. Dette er modig. Altså, ser ut som en gudinne, liksom. Og så er det sånn, har du bare trukket et eller annet random opp fra hatten og vært sånn, nesa mi, den er fæl. Jeg er modig for å stille opp på skjermen med den støgge nesa mi, og hvis jeg kan redde noen liv på, altså det, veldig modig å stille opp med den nesa, altså. Det må jeg si. Wow, se på den stygge nesa, eller hva? Hun er kjempestygg på nesa. Vi lever i et samfunn, eller hva? Jeg babber veldig med deg. Det ja, kjær. Så jeg er liksom fin på at vi kan... Holde oss. Ja. Jeg er helt enig med deg. Jeg har fått liksom veldig godt inntrykk av de andre i min gjeng også. Ja. Så jeg er liksom keen på å ha de her også. Ja. Selvfølgelig er det jo sånn. Skal vi bare bestemme oss for at vi alle sammen bare blir? Kan vi ikke bare være alle sammen helt til slutten? Og så får alle sammen masse penger, og så vinner vi. Og så skal vi ikke bare gjøre det? Er ikke det en god idé? Tror ikke at det kommer til å skje, dessverre. Men er det noe jeg kan ha noen gøye drikkeleker? Drikkeleker! Nei, ikke drikkeleker. Det kan umulig bli kleint. Hvem vil mest sove med hvem i kveld? Ja, da var dere enige, da må vi drikke. Hva betyr det? Hæ? Hæ? Er det her som er dum? Hvem vil mest sove med hvem i kveld? Og så rakk han opp henne. Ja, da var dere enige, da må vi drikke. Da var de enige, så må de drikke. Og da drikk de. Men så drikk de også. Det er det her som er så tullete. Drikkelek er bare sånn oppe i lufta. Det er bare en unnskyldning. Det er ikke på ekte. For det er ingen klare eller tydelige regler her. Whatsoever. Så det her blir for tøyste. Hvem er mest lojal? Dette er kjempeinteressant. Jeg er enig. Hvem er mest lidenskap på musikk? Oi. Uenig. Hei. Hvem er det? Det her er kjempekleint. Sorry. Hvordan har jeg vært på en fest med drikkelek, og så er det sånn der, hvem har mest lidenskap for musikk? Hvem er mest lojal? Hvem har kulest sko? Altså, sorry, men jeg prøver mitt aller beste å ikke sovne her, for dette er kjempekjedelig. Og det er litt vondt også. Men folkens, i dag er det ikke bare innsjekk.
Men oi. I dag er mitt jubileum som kvinne. Wow! Hey. Min egen 8-årsdag. Men, åja. Oh, så jeg vil ta skål for meg. Ja, skål for deg. Oh, vet du hva? Det er alltid litt sånn skummelt når noen er sånn, jeg vil gjerne utbringe en skål for meg selv. Men vet du hva? Det er en fin ting å skåle for. Det er bra. Godt jobba. Første festen er sykt deilig. Det er bare knaskedeilig å bare... Knaskedeilig? Å bare nyte og danse litt. Nei, du kan ikke si knaskedeilig. Helt ærlig. Det, nå må vi roe ned med begrepene her, Sakko. Nice. Wow. Det ser jo helt vilt ut. Se på det her. Det er jo helt crazy. De gjør jo helt gærne ting og hører på helt gærne musikk. Skal vi gå opp igjen til de andre? Ja. That we can do. Oss to for alltid. Jeg liker at de sier oss to for alltid, og så har de tekstet det til stor på alt. Jeg vet ikke. Hvem tekstet det her? Nå må sende en sinne mail her. For det her går ikke an. Det går ikke. Wow, dette er jo helt crazy. Wow. Helt sjukt. Se hva hun kan gjøre. Wow. Ja, det var litt rar nese, men ja. Ja, Ronja er med. Som nye Paradise-partnere skal dere nå ta et veldig viktig valg. Å, oh, wow. Ok. Oh gå til rommene deres! Oi. Å, oh, nei. Det er så, bare sånn streng beskjed fra mamma. Gå på rommet ditt. Alle som er uten en sitteplass i partner-seremonien står i fare for å måtte sjekke ut. Denne sommerfuglen representerer en sitteplass. Jeg tror jeg tenkte først at det var pynt. Jeg skal nå bli enig om hvem av dere som får den. Oi, ok. Sommerfuglen representerer en sitteplass. Logisk, dette er vi vant med fra virkeligheten, eller hva? Vi trenger å nå langt sammen, ikke det? Ja. Men hvis jeg tar sånn på at jeg velger deg, får jeg gang da? Pinky! Ikke tru! Pinky. Nei! Ikke pinky. Ja. Folk har brutt Pinky før! Kan du ikke bare ta stein, saks, papir da? Gjør dere ferdig! Pinky! Seriøst? Vi stoler veldig på hverandre, så jeg synes det var helt greit at Sakko skal sitte. Sakko skal sitte. Hva skal han sitte i? Jeg prøver å ikke si Sakko-sekk. Jeg prøver mitt aller beste, ser du? Dette er meg som prøver mitt aller beste. Ja vel? Heisan, heisan, sveisan. Nei. Este el camino al paraíso. Hold up. Vent. Er ikke det? Var det slutten? Jeg hørte heisan sveisan. Det skal de ha. Bra cliffhanger. For en gang skyld er jeg nesten litt interessert i å se episode 2. Jeg vet ikke helt hva jeg syns enda om konseptet. Det er interessant og litt spennende, og folk er litt rare, og det liker jeg. Om det kommer til å selge like godt, det vet jeg ikke. Men vi har jo bare sett en liten smakebit. Si fra hvis du også er gira på å se episode 2. Nå tror jeg skal gi meg. Hvis du har lyst til å bare se hele greia uten meg, så er det bare å gå inn på viaplay.no. Der får du hele episoden og hele pakka. Abonner på kanalen hvis du liker innholdet. Du kan også bli medlem, så får du tilgang til eksklusive videoer som ingen andre får lov til å se. Ok, takk. Men da sier jeg takk for maten for denne gangen. Adieu.